Hei folkens, og velkommen til en ny Eliteserien Fantasy-video. I dag så skal vi komme oss tilbake igjen. Vi skal oppsummere både... Ja, vi gjør denne videoen her for runde 4 og runde 5. På grunn av at forrige runde så fikk jeg ikke lastet noe, det var påskeferie, og... jeg kunne kanskje rukke å få ordnet en video tvert da jeg kom hjem, men... det var ikke det jeg var mest giret på når jeg kom hjem fra påskeferie. Så derfor valgte jeg at vi skal ta og oppsummere de to foregående rundene, altså runde 3 og runde 4 i denne videoen her, og så setter vi opp laget for runde 5 i denne videoen. Så med det så går vi rett over til første spalte, som da er forrige runde. Og i forrige runde så skal vi gå og se på poeng. Da går vi rett inn her, og så skal vi gå tilbake på runde 3, for den har vi enda ikke sett på, ettersom at jeg ikke laget en video for runde 4. Så runde 3 var en veldig bra runde for meg. Vi ser at vi tok 67 poeng. Poenggjennomsnittet var på 34, og det høyeste poengsummen var 94. Så runde 3 var en veldig bra runde, der vi klatret veldig på tabellen. Eller på de forskjellige privatligene vi var med i da. De to byttene jeg gjorde for denne runden, jeg tok og gjorde et ekstra et, så der fikk 4 minus, men det var absolutt verdt det. For de med spillene som jeg bytta inn, var da Tronsen og Mortensen, som begge kom på drømmelaget med da 10 og 14 poeng. Så hadde vi da i tillegg Jevtovic, som også kom med på drømmelaget. Vi tok ganske bra på, ja, Vilsvik, Nordby, Midtsjø, og ja, det er vel egentlig dem. De tok jo veldig mye poeng på, og vi klatret som sagt veldig mye på privatligene våre. Men så kom da runde 4, og vi tok da bare 30 poeng når poenggjennomsnittet var på 48, og den høyeste poengsummen var på 114. Så med det så falt vi ganske kraftig. De byttene som jeg valgte å gjøre for rundene her var vel å sette inn på Gytkjær og Rosted. Som vi kan se så gikk det ikke så veldig bra med Rosted da han fikk rødt kort etter 30 minutter. Noe som ikke var så veldig bra. Dermed endte vi på opp med minus 3 poeng på en spiller. Så det var ikke så veldig bra da. Gytkjær gjorde det greit, jeg valgte å satte den som kaptein. Og han fikk jo da en målgivende, så det er jo ikke så verst da. Men resten av laget tok jo ikke så veldig bra. Jensen hadde vel en assist i tillegg til at Rosenborg holdt nullen. Markus Pedersen hadde en målgivende, så vi gjorde jo greit, men det blir litt for tynt på enkelte oss, det blir det. Jeg hadde Mo på benken da, som fikk 6 poeng, men dessverre så kom ikke han inn på banen, i og med at elveren vår spilt samtlige. Så med det så skal vi gå og se på privatligaen som vi er med i. Vi datt jo kraftig etter runde 4, og vi kan jo, ja, vi går og ser på den her. Vi var på en 12. plass før runde 4, men vi datt helt ned på en 69. plass, etter at runde 4 var ferdig. Så vil jeg bare ta og påpeke at når runde 5 starter nå, så har vi faktisk rundet 300 personer i privatligaen våre, så det er faktisk ekstremt. Vi er 296 her nå, og vi kommer til å få lagt til, skal vi se, 7 stykker til. Så da blir vi på 303 når da runde 5 starter. Hvis du ikke er med i privatligaen min, så vil jeg anbefale deg å bli med. Måten du blir med på, det er å ordne deg en Eliteserien Fantasy-bruker. Du trykker på Liga, og så trykker du på Lag eller Bli med i en liga. Og så trykker du på Bli med i en liga, og Bli med i en privatliga. Så tar du og skriver ned koden som ligger ned i beskrivelsen. Eller så tar du og trykker på linken som også ligger ned i beskrivelsen. Så blir du automatisk med i min privatliga. Og med det så går vi over til neste spalte, som da er overganger. Og her har vi da laget mitt som det foreløpig er, men for denne runden så vet jeg ikke helt om jeg kommer til å gjøre noen bytter. Altså, Rosted burde jeg kanskje bytte ut, tenker dere, men jeg tror faktisk ikke jeg kommer til å gjøre det. Fordi jeg tror jeg velger å sette den på benken. Han gjør jo selvfølgelig rødt kort, så han kommer jo da ikke til å spille neste gang for Sarpsborg. Men kampen etter der, så er jeg jo ganske sikker på at han kommer til å være tilbake igjen. Og Sarpsborg virker som et ganske sterkt lag. Så jeg vil fortsatt ha Rosted. Så jeg velger å sette den på benken. Og så velger jeg å ikke gjøre noe bytta i hele tatt i runde. Så det er to bytta til neste runde. Så vi har ingen bytta, så da går vi rett og slett over på mitt lag. Og så... det vi gjør er at vi tar jo selvfølgelig ut Rosted, for han kommer jo ikke til å spille. Vi satt inn på Mo, og så er vi for så vidt fornøyd sånn. Jeg tror kanskje vi satt inn på...
Jeg er litt usikker hvem jeg skal ta først av Nordby og Hussein, men jeg tror kanskje jeg velger å sette sånn som dere her. Men da skal vi ta og sette opp en kaptein, og den jeg har valgt å sette som kaptein for denne runden her er da Patrick Mortensen. Salzburg skal jo da møte Kristiansund, som er da en av bunnlagene, så jeg tror Salzburg burde ha klar å vinne kampen ganske greit. Den jeg velger å ha som visekaptein er da Jevtovic. Ja, jeg føler meg ganske trygg på at Mortensen kommer til å spille, så jeg tror nok ikke det kommer til å ha så mye å si. Men sånn kommer hvertfall laget mitt til å se ut for neste runde. Håper vi kan plukke litt poeng igjen og gå litt oppover i privatligaen. Det håper jeg vi får til. Så da går vi rett og slett til neste spalte, som da er min mann. Og min mann for denne runden føler jeg meg ganske trygg på at kommer til å gjøre det bra på poengfronten. Jeg kommer ikke til å ha den på laget mitt selv. Jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne ha det. Men den spilleren er i hvert fall Vegard Eggen Hedenstad. Han er jo ganske dyr, 6,6 millioner til å være en forsvarsspiller, så er jo det kanskje den dyreste, tror jeg. Rosenborg skal da møte Ålesund, som Rosenborg generelt bruker å gjøre det ganske bra mot. Og jeg føler meg ganske trygg på at Rosenborg kommer til å holde nullen i kampen. I tillegg så tror jeg også Hedenstad kommer til å kunne bidra med en del løp offensivt. Så det kan fort gjøre at han ender opp med å få en assist, det tror jeg. Så Vegard Eggen Hedenstad er mitt tips for min mann for runde 5. Og da tror jeg rett og slett vi tar og beveger oss over det siste spaltet, som da er toppkampen. Og toppkampen for denne runden har jeg valgt å sette til å være det som blir Derby lørdag. Jeg tror i hvert fall det er satt opp som Derby lørdag. Det er da Strømsgodset til Sandefjord, som skal spilles i dag klokka 6. Så jeg håper videoen min kommer ut før det. Mitt tips for den kampen er at jeg tror Strømsgodset kommer til å vinne 2-0. Det føler jeg meg ikke trygg på i det hele tatt, men det er i hvert fall mitt tips. Hvis du har tips til hvordan den kampen kommer til å gå, så sleng dem ned i kommentarfeltet, og så kanskje er det du som får en shoutout og får eventuelt riktig, hvis du tipper deg riktig. Men det her var i hvert fall slutten på denne episoden av Eliteserien Fantasy. Håper dere ser frem til en ny runde med Eliteserien, og hvis dere likte videoen her, sleng igjen en like og abonner for å få med flere videoer fra meg, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.